Det kommer oftest når du minst venter det. Som en gnist dypt inne i deg. Et håp, et ønske om å skape noe meningsfylt. En arv du vil bli husket for. Et mesterverk. Men hva er en mester? Hvilke er de kvaliteter som gjør oss enestående? Hvor starter man? Sannheten er, det er ingen fasit. Hver sti er uprøvd, og du kan bare bli kjent med den ved å trå målrettet inn i det ukjente. For hver dag som gryr, hver oppgave du feiler med eller lykkes i, vil være et steg nærmere dine strålende forhåpninger. Du vil lære å bli tålmodig. Du vil forstå at den beste veien til suksess går gjennom erfaring. At dine største triumfer og mest fantastiske opplevelser vil fylle deg med kunnskap. Og at det vil komme tider der håp bare er et glimt i en endeløs natt. Mennesker vil tvile på deg, protestere mot deg og til og med avvise deg. Men det er da du må forstå at dine begrensninger bare er en usynlig lenke skapt av din egen usikkerhet og tvil. At selv i den mørkeste stund må du presse deg selv enda hardere. Men viktigst av alt, du må ha tro. Tro på at dine talenter, ideene som flommer fra ditt sinn, har et ubegrenset potensial. At gnisten som fikk deg til å starte, tente deg, drømmen du hadde, er virkelig bare om du vil det. Vi i VVS Engineering har med stolthet fulgt i sporene til gårsdagens pionerer. Gjennom innovasjon, prøvelser og pågangsmot. Med over 100 års erfaring vet vi en ting eller to om hva det betyr å være mester. Kunnskap basert på klippefast ekspertise og sertifiseringer i hvert fagfelt er nøkkelen til å skape det beste resultat for våre klienter. Ved å administrere og drifte en ruvende mengde av rammeavtaler for det offentlige så vel som private, løser vi de mest utfordrende og komplekse oppgaver. Men på vår ferd har vi lært at det å strebe mot det perfekte også innebærer ansvar. Ikke bare for våre klienter, men for verden rundt oss. Som ledende miljøfyrtårnbedrift i Skandinavia har vi som mål å minimalisere den innvirkningen vår industri har på miljøet. Vel vitende om utfordringene som ligger foran oss, jobber vi iherdig for en grønnere, mer bærekraftig og effektiv livsstil. Ved å ta vare på det vi holder mest kjært, håper vi å bane vei for neste generasjon av drømmere og innovatører. De som vil føre arven videre. Mesterne.